Velkommen til en ny episode av podcasten. Jonas Kinge Bergland, velkommen. Takk. Jeg heter podcasten Jonas Kinge Bergland. Velkommen. Ja, ja velkommen. Det hørtes så. Velkommen til en ny episode av podcasten. Jonas Kinge Bergland, velkommen. Ja. Det var den settingen du sa, i hvert fall. Ja, hva heter den der gamle komikeren? Han... Espen Thoresen, vær så god, takk skal du ha. Ja, det var litt sånn. Ja. Hvordan behandler livet deg på denne onsdagen? Nei, det går bra. Jeg har det fint. Jeg prøvde å komme med et eller annet interessant å si, men jeg har ikke det, altså. Men, nok, nei. Men du er jo, det kan jeg jo si da, du er jo aktuell med show på NRK. Ja, jeg filmet forestillingen, den forrige turnéen min, i mai på Latter, og så var det på TV nå på lørdag. Så, det går an å benytte seg av NRK TV eller appen. Ja. Ja, det gjorde jeg i nemlig går, skjønner jeg. Ja, ok. Ja. Mm. Så det gikk på linjær TV på lørdag, og så er det jo på nrk.no, ja. Ja, så det er på en måte en slags milepæl å ha ting på TV, og så jeg føler liksom det er litt som slags eksamensnerver på en måte. Mhm. Fordi man gleder seg litt til det skal, det er liksom litt sånn der, jeg vet ikke hvordan det skal bli tatt imot, og hvordan, vet ikke, og så er det ferdig, bare sånn, det er ferdig. Ja, tre dager det. Ja. Så er det ikke noe. Så skjer ingenting, akkurat nei, som ikke har skjedd. Nei. Mm. Men det jeg tenkte på, siden hvor mange timer er du da ute på NRK? Jeg har to show liggende på NRK, ja. Ja. Det første som også var på NRK, det er tatt vekk fra spilleren deres. Oh, ja. Det er en stund siden, men jeg vet ikke et, ja. Det er noen som spør meg om det noen ganger, men jeg må bare henvise til NRK. Ja, ok. Ja. Ja, du vet ikke hvorfor. Nei, altså det var jo, det også gikk på TV en gang, og så lå det på nettspilleren, men ikke så lenge da, som den neste forestillingen, den Taushetsplikten showet. Ja. Det, så vidt jeg vet, så ligger det i spilleren ennå. Jeg trodde liksom på NRK at ting lå der evig. Ja, de har det i hvert fall. Du kan jo grave i arkivene og finne ordentlig horrible blackface fra 70-tallet, eller hva det er for noe. Ja. Ja. Ja, at de nettopp, ja, at det skal ligge et eller annet sted der. Jeg har ærlig talt ikke leitet etter det selv, altså. Så jeg vet ikke. Men, men det er showet som gikk nå, i hvert fall tredje showet jeg har hatt på NRK. Ja. Mm. Men det er altså sånn der, det kan hende fordi at ting går greit nok fra før, men da liksom, du klipper det ikke opp og legger det ut som bits eller noe sånt, da gidder ikke. Eller? Nei, jeg har ikke... Jeg orker ikke å holde på med det, liksom. Nei. Jeg har veldig store problemer med å se meg selv i et klipp, og liksom sånn, ja, ok, det her blir kult, liksom, sette på tekst, og jeg klarer ikke. Nei. Så sier dere ikke, fy faen, jeg er rå, ass. Nei. Så det blir jo pluss at jeg er liksom litt usikker på det her å spoile noe. Sånn, ja. Å legge og drive og på en måte avsløre gode bits som reklame for hele showet. Føler jeg liksom... Det er 1:20 da. Ja, det er sant. Om noen får se 1:30 av det, så... Ja. Nei, altså, det går også litt på at ting har gått, altså sånn turnéen, billettsalgmessig, alt mulig sånt nå, gikk jo såpass bra, at jeg på en måte har en veldig sånn cocky selvtillit på at jeg på en måte ikke trenger det. Nei, og det smerter meg litt å si, men det er litt det også. Ja, for det var det jeg ville høre, egentlig. Ja. Ja. Fordi at jeg er liksom sånn, jeg trenger ikke, og jeg føler meg litt kul når jeg da unngår å gjøre det alle andre gjør. Ja. At jeg bare legger ut på story at, ok, hvis dere har lyst til å se på TV, så kan dere godt gjøre det 9:00 i kveld, liksom. Litt sånn nonchalant, da. Nei. Du trenger ikke 4 i Olavssalen, hold med 3. Ja. det er jo sånn som nå er det jo, men da har det liksom alle vært, sånn som det nye show du jobber med nå, ja. Skal det også være på en måte Dr. Bergland, eller er det? Ja, jeg brukte ganske mye tid på å liksom, tenke over akkurat det der, for jeg er litt redd for å bli forutsigbar, altså forutsigbarhet er jo der komiker går for å dø, liksom. Ja. Typ, altså godt eksempel er Ricky Gervais, som nå er forutsigbar i form av å snakke om seg selv og hva han har sagt før,
hvor mye kommentarer han fått på det, og han fortsetter liksom, mm. sånn selvforherligende, at liksom sånn der... Gutta begynner å omtale seg i tredje person etter hvert. Ikke sant? Det, ja. Så liksom showet er å lese Twitter-meldinger som de har drivet og diskutert med folk, og at de vinner diskusjonen, mm. er på en måte ikke så rått materiale. Men det var en digresjon, men det der å være forutsigbar og liksom lage nok et Dr. Bergland-show som på en måte handler om det skjæringspunktet mellom det å jobbe som lege og med, å være meg selv, da. Er jo ja, det er litt gjentagende liksom, men det blir nok et Dr. Bergland-show. Mm. Og så lurer jeg på om det kanskje blir det siste. Ja, for jeg, det hadde vært å drepe en gull. Gullkalv. Ja, det er akkurat det at det er en bra det er en bra strategi, og det er på en måte et konsept som veldig folk, eller mange folk nå kjenner til da. Ja. Jeg vet ikke om det var en bit for i showet ditt også, så er det jo, jeg vet ikke om du gjorde det på hvert show, men du på filmingen så må du føle deg ganske trygg på at det er sykepleiere og leger ja. I salen for, ja, ja. Og, for å ta det ja. Så bare for, som er en greie i showet, og da vet du liksom at folk de kommer jo fordi du er åpenbart veldig flink, men det er jo også stas å kunne dra og se på Dr. Bergland. Det er jo, det som på en måte var en litt sånn overraskende ting som vi oppdaget, ikke vi, men jeg og også Stand Up Norge da. For at det solgte jo på en måte det aller første showet mitt, som jeg hadde premiere på i 2014. Som heter Dr. Bergland og den alternative medisin solgte OK liksom til å være, eller veldig bra da til å være et show med en veldig ukjent person liksom men så er det jo sånn at det er helsepersonell i alle byer mm. det finnes ingen byer det ikke er helsepersonell, og ganske mye helsepersonell det er noen steder i Nord-Norge da, kanskje ja det er sant sånn at det, og hvis det kommer et show med hvor liksom folk får høre at det er en lege eller noe helsepersonell som har det showet, og det handler litt om helse og det å jobbe som helsepersonell, så vil jo de folka se det showet, selvfølgelig. Ja. Så det er en veldig sånn en hack by accident, da. Jo, men det er jo, jeg føler jeg på en måte, jeg, når jeg så det i går da, så føler jeg ikke det var... Jeg føler ikke det er hack, jeg føler med at det er imponerende. Altså, for det er lifehack, mener jeg. Ja, lifehack, ja. Ja, ja. Ja. Mm. For det, jeg føler det er en kunst å si, snakke om en eller annen nerve i albuen, ja. Og gjøre det morsomt. Ja. Det hadde ikke jeg, jeg kan ikke kunnskap å snakke om nei, Lexus Specialus i albuen, på en måte. Nettopp, så det, man får jo på en måte en... Og så er det jo også en ålreit måte å si ting man mener i helsedebatten, for eksempel om vaksinemotstanden, for eksempel, eller om tåpelige aktører i offentlig ordskifte. Da. Mm. Typ, men det showet som gikk nå på TV, for eksempel hun, Gunnhild Nyborg, som var en lege som gikk ut og sa dumme ting i forbindelse med pandemien da den kom. Eller Henriette Lien som også, altså sånn, man kan liksom ta med det man ville skrevet i en Aftenposten-kronikk ja. Inn i et show, og så slipper man å bli motsagt. Ja, ja, ja det er deilig. Det er veldig deilig. Men det er jo litt interessant å spørre, så når du står på som verst da, under, med korona, i korona og sånn, og det begynner å bli sånn, 5G i armen og konspirasjonsteorier og Bill Gates og sånn. Mm. Hvordan er det liksom for deg som, da, altså som er helse eller er lege da? Nei, altså de villeste konspirasjonsteoriene, de må man jo bare sånn, ok, selvfølgelig kommer sånt på en måte. Det får du på en måte ikke gjort noe med. Nei. Det er som religiøs fanatisme, på et vis, altså hvis noen er liksom ihuga, du mener at du kommer til helvete hvis du synder på en måte, så skjønner du at den personen kan du ikke snakke om nyanser ved om den religionen du hører til har noe for seg i det hele tatt. Ja. Du får liksom ikke diskusjonen over på din banehalvdel i det hele tatt. Så liksom Bill Gates og 5G og alt sånt, og det er jo bare piss, liksom. Mens noen av altså sånn, diskusjonen rundt om pandemien ble håndtert på en fornuftig måte, eller sånne ting, det er jo en
relevant diskusjon. Ja, ja, ja. For, men det jeg synes var sånn her, interessant var jo for eksempel sånn, det var lenge, sånn må du bryte den her og rette da, for nå blir det på, veldig på folkemunnet, men det var veldig sånn greie med at for eksempel ulike vaksiner gjorde at førte til et eller annet for unge menn med hjerte da. Ja. Men så viste det seg da at hvis man fikk covid da, så var det fortsatt større, enda større sjanse for at det ble problemer med hjertet. Kunne være problemer med hjertet. Ja, det var snakk om at ene vaksinen kunne disponere for noe som heter perikarditt, ja. Som er en betennelse i hjerteposen, som er en pose som ligger rundt hjertet ditt, rett og slett. Det er som en slags sånn hinne som ligger rundt hjertet. Og det er ikke sånn superfarlig, men det er ganske ubehagelig, og det tar litt tid å bli kvitt og sånn. Og så var det nettopp det at, at selve koronasykdommen hadde på en måte 10-gangeren risiko for å få perikarditt, heller enn den risikoen du kunne få det ved å få ta vaksinen. Og så er det jo da hvor sannsynlig er det å få korona, den er ganske høy, mens det å ta vaksinen er en på en måte selvpåført handling. Da. Så det er jo, ja. Man kan jo ta den diskusjonen, men det er veldig enkel sannsynlighetsregning. Da. Ja, for jeg hadde jo kødda med kompiser når jeg skulle inn og ta om det var Moderna eller Pfizer, jeg husker ikke hvem vaksinen det var, at jeg takket for meg, liksom. For det var skrevet, det var det at en av vaksinene var farlig for menn under 30. Ja. Ja, at det kunne føre til, liksom, at det var tilfeller av menn under 30 som liksom hadde fått fått perikarditt, da. Ja, da var det noen som døde av det, var det ikke det? Det husker ikke jeg, eller Nei. Det vet jeg ikke. Nei, ikke sant? Det, for det var jo, men det som var litt sånn spennende, nå vet jeg ikke om du vil prate om det en gang, men da var det, det var jo også leger som klikket også. Ja, altså det er jo, altså folk i alle mulige varianter klikket jo. Ja. Men samtidig som man visste veldig lite, altså sånn, de som godkjente de ulike vaksinene og som jobbet med de visste nok ganske mye og visste hva de drev med. Ja. Men dette er ikke noe, dette er ikke mitt sånn, jeg har ikke dypdykket så veldig mye i det. Nei. Men jeg, kanskje det mest fortjente som skjedde med meg under pandemien, da var det en kompis av meg som fikk covid, og han var sykepleier. Og så kødda jeg med han, og så tok jeg bilder av C-vitamin, ginseng og D3, og så sendte jeg bare at det var dette var kuren, hilsen Dr. Joe Rogan. Og så gikk det en dag, og så fikk jeg covid og ble dritdårlig. Ja. Og bare tok alt det du hadde lagt frem. Og, ja. Så. Men ja. Nei, men ja, jeg snakker jo litt om pandemien og korona i den forestillingen. Ja. Så det, for min del så var det veldig digg å få det på TV nå, for nå, jeg følte at det, nå begynner det å gå lovlig lang tid siden alt det der skjedde. Ja. Så det føles jo, når det går på TV nå, så føles det jo som om jeg driver og tar opp dette på nytt igjen nå. Ja, ikke sant? Ja. På et vis. Ja. Men det hadde jo på en måte gått litt tid også, ikke sant? Det var jo i mai jeg tok opp det showet, så jeg syntes jo at det begynte å ha gått litt på overtid allerede da. For da hadde du spilt i over 2 år, ikke? Ja, nesten 2 år. Ja, nesten 2 år, ja. Og så er det jo, hvis det er noen som hører på og tenker sånn, det er ikke bare, du er ikke bare lege i showet på en måte. Nei da, det er jo du har masse annet også. Mye personlig, ja. Ja. Det er jo det er blant annet en personlig favoritt, det er gjennom ulvedebatten, det er jo jævlig gøy. Jeg var jo veldig usikker på om jeg kom til å få mye, altså det, litt av spenningen ved å ha ting på TV er jo, for når du, det er å vente på reaksjoner, for at når du har det på en scene og du gjør ting live, så kjøper folk billett til med en aktiv handling. De bare vet hva de kjøper, og du sitter i en sal, altså terskelen for å på en måte protestere mot noe du hører er jo veldig mye høyere når du sitter i en sal
foran masse folk liksom. Mm. Så jeg har ikke fått noen særlige reaksjoner, altså ingen reaksjon. Jo, en gang var en liksom, som synes dette her er støtende, så var det en som svarte liksom, akkurat den der ulve-joken da. Ja, for det, du, det var jævlig gøy når du sa at den vitsen her ikke for alle. Mm. Men da får du med deg alle ja. på det. Mm. For det jo gøy det. Hvis vi ikke skal spoile da, men det handler ja. Om at at ulven blir innhavlet til bakstående, for ja. Det er så få ulv i Norge. Ja. Og så kødder du med det, og så er du sånn at at folk ikke vet hvem de skal være krenket på vegne av. Ja. Ja. Og det er jo jævlig gøy, for da, det er en eller annen sånn, ikke, finesse kanskje, for det blir sånn, jo, du må gjerne bli støtet, men hvem er du støtet på, liksom? Ja, ja. Der, ja er du på, fornærmet på vegne av ulven? Mm. Eller er du fornærmet på vegne av altså, hva er det? Og det akkurat det er veldig fornøyd med den vissen her, for at jeg får alle mulige folk, både folk som er liksom mot ulv, som bare sånn, jævlig bra vits, og folk som er for ulv, sier jævlig bra vits. Men jeg får, det er ingen som på en måte, altså de som jeg er redd for skal bli støtt, er jo folk som har er familie med folk som har Downs. Ja. Og jeg har ikke hørt noe fra de, og de Nei. Er jo de på en måte som man kan forvente skal reagere, egentlig. Men det er også sånn, det er mulig jeg tar feil nå, men det er, jeg føler også det er rart, og hvis du da begynner da å si at du har et familiemedlem som er med Downs, der tilbakestående, og du snakker om ulv, og så skal du trekke den, det er langt. Den er ganske lang, ja. Så jeg tror nok altså, de som eventuelt blir støttet av det, skjønner at jeg har dårlige argumenter her, liksom. For jeg sier jo heller ikke Downs. Nei. Jeg sier tilbakestående. Mm. Og da blir det enda liksom tynnere og prøve å hisse opp over. Men det jeg skulle si var jo at det at når ting sendes på TV, så er terskelen folk har for å på en måte eventuelt si fra eller hate noe, eller liksom komme en annen reaksjon da. Den er mye lavere. Og skrive på nett, ikke sant? Du er beskyttet på en måte, i alle mulige, du kan sitte hjemme og være rasende. Det er mye enklere enn å være i en sal full av folk som i utgangspunktet ler av en ting du synes er støtende. Ja, ja. Så akkurat den var jeg spent på. Jeg var spent på, jeg snakker om selvmord i arbeid, jeg snakker om jeg sier N-ordet. Jeg slenger dritt om homohumoren. Så liksom, det var en del ting der som jeg regnet med kunne være utgangspunkt for reaksjoner. Og nå har det jo vært ute en stund, og det har ikke skjedd enda, men vi får se. Ja, det var greit å snarre inn. De hadde heller ikke fått en dårlig stygg melding. Så da, da, ja, ikke sant? For det her, altså Gautershow har jo på en måte vært ute nå en liten stund. Så jeg føler at de har lagt grunnlaget for at nå kan man regne med at noen tester isen litt mer enn det man gjorde før. Da. Ja, det var så spennende. Det kommer til å være neste kull med nye komikere som har misforstått meg, så kan du bare stå og droppe en ord på seg. Ja, ja, ja. Det, men det er jo jeg har jo fått reaksjoner fra det forrige showet, da, det Tausplikten-showet, har jo dukket opp noe de gangene det sendes plutselig på linjær-TV, ikke sant? Og da har det innimellom at det kommer noen reaksjoner fra folk som er sinte, og da spør jeg, hvis ikke det er klart akkurat hva de plager seg, så spør jeg jo. Ja. Og en gang så var det en som sa, nei, jeg synes den vitsen om folk som stammer er kjip og sparker ned. Og da tenkte jeg sånn, ja, det var jo faktisk en vits med. Jeg tenkte bare sånn, det er jo en morsom vits, men den er ikke spesielt kul mot folk som stammer på et vis.
Men den er ikke så nedlatende heller. Altså, den er ikke nedlatende, den er bare, den sier mer noe om meg. Det handler bare om at jeg er såpass konfliktsky at hvis jeg snakker med en person som stammer, så later jeg som jeg ikke merker at vedkommende stammer. Ja. At jeg ikke kommer med forslag til hva de prøver å si når de står fast på en bokstav, på en måte. Og det er noe alle gjør, egentlig. Så jeg, vil de som stammer at du skal hjelpe dem? Selvfølgelig ikke. Nei. Så det er jo bare, en observasjon av hva folk føler på når noen stammer på et vis. Ja. Det er bare vondt for alle. Ja. Men selvfølgelig, verst for den som stammer. Ja. Så, men da husker jeg svarte han fyren at du, vet du hva, den tenkte jeg på, og det er mulig at liksom, måtte, tida har på en måte endret seg i den vitsens disfavør. Da. Mm. Så beklager at det var kjipt. Liksom. Ja. Mm. Men det er jo helt fair det. Altså, ja. Så lenge man er saklig, så går det an å si fra. Ja. Mm. Ikke sånn, du må dø. Nei. Og alle familiemedlemmer skal halshåkes. Liksom. Det er, ja. Sånne ting blir liksom ikke tatt. Hun, Gunhild Nyborg, da, som jeg nevner i showet, det var jo da en lege som var på debatten med Fredrik Solvang i starten av pandemien, som da ikke er epidemiolog, men forsker på et eller annet helt annet. Mm. Immunologi, tror jeg. Men i hvert fall, hun la jo fram noen vanvittig dystopiske greier i beste sendetillit. Ja. Og hun var ikke på debatten sånn, det var noen flere debattanter mot hverandre og sånn. Det var hun en til en med Fredrik Solvang, og hun sa sånn, 100 000-vis kommer til å dø. Ja. Og så ble det jo kjempemasse diskusjon i etterkant på at hun ikke hadde ekspertise innen det hun uttalte seg om. NRK fikk kritikk for å på en måte ta frem en person som ikke var ekspert på et fagfelt, si noe så sinnssykt. Liksom. Ja. Det skapte jo massiv skremselsreaksjoner. Mm. Så det var jævlig dårlig av NRK, det var jævlig dårlig av henne. Så ja, ble masse virak i ettertid, og så liksom roet det seg jo. Så jeg nevner jo det i showen nå, så dette her er jo ganske lang tid etterpå da. Ja. Så hun har jo sett dette her og bare, what the fuck? Blir jeg nevnt i showet liksom? Hun visste ikke det. Oh, ja. Så hun sendte meg en ganske sint melding. Hva skrev hun? Nei, hun skrev liksom, jeg ser at vi har så mange venner felles på Facebook, og at vi er kollegaer, men hva faen slags fyr er du som tjener masse penger på å slenge drit om andre som prøver å gjøre en forskjell i en presset tid? Makan til lavmål, eller noe sånt stod det på slutten. Ja, okay. Og så tenkte jeg, ok, skal jeg svare på det her, eller skal jeg liksom drite i det? For jeg skjønner jo at det er jævlig ubehagelig å bli plutselig nevnt. Du sitter og ser på et show, og så plutselig blir du nevnt ved navn. Og, egentlig, og hun var i salen? Nei. Okay, nei. Hun har sett det på TV nå. Ja. Jeg tenkte hun skulle støtte en kollega. Ja, det kunne jo vært det også, ikke sant? Ja. Så, men da var jo det et dilemma om jeg skulle svare henne på en røddig måte, og bare si sånn, du, jeg skjønner veldig godt at du blir sur, og det er jo kjipt å bli nevnt ved navn i en humorsammenheng, liksom, hvor det er helt tydelig at du gjør det snarere. Mm. Samtidig som, hvis du går hardt ut på nasjonal TV, så er du en del av et offentlig ordskifte, liksom, og da må du bli regnet med å få passet ditt påskrevet, og den kommentaren min i showen mitt står ikke tilbake for noen av de reaksjonene du fikk rett i etterkant av det du sa, som var helt horribelt feil. Så at det bare er en annen innpakning på den samme kritikken, det får stå for din regning. Ja, men når du går ut på går ut på NRK da, og spår altså typ, hva heter det for den der zombie-serien da? Ja. Da må du jo regne med at du får noe. Du får, må regne med å få reaksjoner da. Ja, det er fortjent det. Ja. Ja. Så, men så tenkte jeg liksom sånn, når hun skriver sånn, makan til lavmål og masse banning og sånt, sånn, vet du hva, det gidder jeg ikke å svare på. Nei. Så jeg gadde ikke å svare henne. Men det kan også argumentere for at det er makan til lavmål å stå og snakke om du ikke kan på NRK da.
Du mente at hun refererte til seg selv? Nei, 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 men, nei, det mente jeg ikke. Men man kan jo bruke det argument mot henne også. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. At det er så lavmål ja. Og så skremmer folk og bare nå... Ekstremt. Ja, nå kommer alle og er glad til å devve, liksom. Ja, lavmål, ja. Apropos lavmål, hva ja. Tror du om å skremme livskiten ut av et helt land? Ja. Nei, så, så det er den eneste sånn, sånn reaksjon jeg har fått, og så tror jeg kanskje, ja, nettopp Gaute og Snorre har på en måte brøyt av vei for at de mest finfølte antirasistene skulle reagere på den N-ord-joken min. Ja, ja. Da kom jeg på at den, den var som jeg etter jeg har mest respekt for etter covid-greiene, det var han Tegnell, han svensken. Ja, ja, ja. Han, mm. han var sterk i troa. Ja, han sto på sitt. Og, han ga seg faen ikke. Nei, han ga seg faen ikke. Det verste er at han hadde jo egentlig litt fagkunnskap på akkurat det der også. Ja, ja. Så, og så fikk han vel egentlig rett til slutt. Ja, gjorde det. Altså når all matten har gått opp nå, så endte, var liksom enden på visa for Norge at vi brukte, det er mulig at dette er litt upresist det jeg sier, men at vi brukte bare het, altså sånn 10-gangeren beløpet på å beskytte da veldig sårbare grupper, som var da de eldre liksom. Så vi brukte veldig høyt beløp for å la døende mennesker leve et halvt år til. Mm. Så liksom sammenlignet med Sverige da. Ja. Så, og kostnaden var jo selvfølgelig det det var, altså sånn nedstengning, mentale helseproblemer. Ja. For det er jo en, som jeg har skjønt å snakke med folk og kjenne folk som liksom i ettertid, liksom de altså de ringvirkende fine nedstengene fikk da. Mm. Det, er jo, det var jo veldig mange som altså, var det, altså sånn igjen da, nå er det jo synsing da, men det var jo veldig mange som døde av å, eller døde av å bli innstengt også. Ja, men ikke sant, og sånn som dette her er jo egentlig et veldig klassisk eksempel på ufaglærte innen et felt som husker ish detaljer rundt hva som er resultaten av koronautredningsrapporten liksom. Som nå, sånn, det og det er dumt, sånn, men vi har jo ikke detaljene. Nei. Så man burde egentlig holde kjeft om det inntil noen som vet hva det er snakker om det. La oss holde kjeft om det. Ja. Ja. Det er i hvert fall for meg som en synser, så er det ikke noe problem. Jeg skjønner for deg som fagperson, så er det litt verre. Ja, det blir verre. Ja. Mm. Ok, men sånn som Nova, har du noe, har du, det er, som, er litt, som er litt spennende, har du liksom noen mål nå for stand-up? Liksom, du har jo på en måte, du har rundet, er liksom sånn, det er kanskje alltid å bli bedre å lage nytt show, men har du liksom et sånt der sånn, faen, jeg vil selge ut Spektrum, eller har du noe sånt, et eller annet? Nei, altså det er liksom å lage et show til, altså det er... som på en måte bare er målet. Jeg har ikke, det spektrum og sånne ting er liksom ikke noe noe sånn, det virker ikke noe fristende egentlig. Nei. Så jeg har ikke noen sånne megalomane planer, men sånn som etter da, det tror jeg snakket litt om sist gang vi var i denne podcasten også, altså sånn taushetsplikten showet gikk sykt mye bedre enn det jeg kunne liksom forestille meg. Og det å da sette opp et nyttet, det der uten grenser som liksom akkurat gikk på TV, at å sette det i gang med turné og liksom selge like mye billetter med det, og liksom fylle Olavshallen flere ganger og gjøre alt det greiene der liksom, få til det en gang til var liksom helt sinnssykt for meg. Og så, men igjen, altså sånn, man får det spøkelse på skulderen som sier sånn, kanskje du har mistet det. Ja. Så å repetere noe er vel så bra som å på en måte øke. Ja. Så jeg driver jo nå og skriver en ny forestilling og skal ha premiere, det blir en stund til da. Men jeg tok bildet til plakat i går. Og gjorde du det? Ja da. Ja. Så jeg er veldig i gang, og jeg, så det, den prosessen jeg er i nå ved å dra rundt på klubber og teste litt her og der, og på en måte
det som funker skal du med en gang bare forseile, putte i en boks som ikke skal røres før det liksom skal i en forestilling da. Er jo veldig gøy. Altså når man finner en ting som funker som faen, liksom bare sånn, åh, så jævlig deilig, og så får du ikke lov å bruke det. du må finne på en ny ting som er like bra. Det er en veldig morsom prosess, veldig frustrerende prosess, og så er det på en måte, ja, det er en jævlig gøy all del av jobben. Men så når du sier et show til, altså sånn, du er ikke ferdig med stand-up etter et show til? Nei. Det er bare, men det er typ et skritt av gangen da. Altså ja. Sånn, nå blir det et år med klubbjobber og testing, prøving og feiling liksom. Og så sett sammen til show. Jeg jobber litt annet enn Dag da. Han drar jo ut med masse ideer og turnerer rundt og gjør vel en del av den finjustering av materialet på veien med, på kulturhus liksom og så har han en stor kladeis på slutten som han filmer og så legger ut liksom og da er liksom, da er showet ferdig lagd da er ikke det litt riktig å si? Det er ikke jo, det er, helt riktig altså, det er først ja, han jobber sånn, først er det, han reiser rundt med en del testshow da. Men sånn som i den turnéen som jeg har vært med på nå, så var det først ganske mange show som et råmateriale. Ja. Og når han følte han hadde ja, en og halv time som var veldig bra, så hadde han premiere på showet sitt. Ja. Men det endrer seg hele tiden. Ja, ja. Ja, det er forklart det, for jeg jobber jo sånn at jeg tester 10-20 minutter her og der, setter sammen, bruker lang tid på å finne riktig rekkefølge på vitsene og hvordan ting skal se ut. Og når jeg føler jeg er ferdig med akkurat den delen, og det er en time og 10 minutter kvarter, liksom, så tester jeg det. Og så utifra de svarene, så gjør jeg kanskje 10 forestillinger til med prøving. Og så er jeg en premiere, offisiell premiere, med, og da er det anmeldelser og alt mulig sånt nå. Og utifra det, så er turnéen i gang, liksom. Og så reiser jeg rundt med det og gjør nøyaktig det samme showet hele tiden, som ikke da ender seg en dritt, ikke sant? Men hva hvis du for eksempel kommer på en tag eller et... Jo, jeg kan komme på noen småting underveis, liksom. Ja. Men ikke en hel bit. Nei. Det er i hvert fall ikke... For at det forstyrrer balansen i alle mulige ting, for alt henger på en måte sammen. Ok, men si nå, når du, er det nye showet ditt nå da? Ja. Og så er du ferdig med det? Og så skjer det et eller annet sånn, ja, at Gunnhild uttaler seg, eller et eller annet sånn der helserelatert skjer. Ja. Det klør litt i fingrene etter å... Og liksom ta det inn, ja. Ja. Ja, hvis det passer så kan jeg gjøre det da. Ja. Men utgangspunktet så, når jeg har hatt premiere og det er det liksom, så er jeg veldig redd for å drive og endre fuck på det. Fuck med det. Ja. Men er det da, men da har du på en måte gjort det så mange ganger at du vet alt er, altså... Du finner da rekkefølge, og alt funker så bra, så du er sånn redd for hvis du legger inn en, så alle skjønner det, så hvis du legger inn en bit her og der, så kan det fucke med neste på grunn av rekkefølgen og alt sånt. For det, ja, altså det går jo an å bare legge inn et nytt tema, men det som er, det handler litt også om hvor lett det er å huske alt. Ja. Så hvis du på en måte har gått opp en løype, så er det mye lettere å huske den hvis den er lik hver gang. Ja. Og man har rytmen i det, og det blir gjerne mye bedre hvis du har fått gått inn den rytmen på akkurat hvordan du skal vektlegge hvert eneste ord, pauser mellom setningene, alt det der liksom, er ekstremt følsomt for hvor bra vitsen skal funke. Ja, ja. Og hvis du hele tiden driver og kødder med det greiene der, så blir det som et sår som aldri gror, liksom. det blir bare en ny skorpe som du driver og peller på hele tiden. Mm. Så jeg føler liksom at etter man har hatt en forestilling fra premiere til liksom sånn, ja, 10-12 forestillinger, da har det satt seg sånn ordentlig, at jeg kan liksom virkelig ha sånn millimeterpresisjon på hvordan man setter pausene her og der for å øke effekten av hver eneste vits da.
Og hvis du skal drive og legge til materialet eller trekke ut og holde på sånn, så får du liksom ikke overskudd til å få til den millimeterpresisjonen. Nei, nei. Men sånn som når du skriver, jobber du helt alene, eller jobber du med noen med showet? Nei, det er jo som du sikkert tenker selv også, at det er sånn, man har lyst til å skrive alt sitt selv. Ja. Og så innimellom så funker det jo veldig bra å skrive med noen, fordi de kan på en måte åpne opp en ny vei å gå, liksom, i et premiss, da. Så i utgangspunktet er alle fri til å liksom, gi meg en vits, og hvis den er bra og du ikke skal bruke den selv, liksom, så putter jeg den inn i showet. Ja, ja. Men jeg har lyst til at jeg skal stå for så å si alt sammen. Mm. Men jeg jobber jo litt sammen med Anders McCauley. Ja. Han er jævlig bra på å skjønne hvorfor jeg synes noe er morsomt. Ja, okay, ja. Så hvis jeg har opplevd noe som jeg tenker dette her er utgangspunktet for en vei å gå, liksom, så eller tenkt noe liksom sånn, så kan jeg fortelle det til han, og så sier han, ja, fordi hvis du da gjør sånn, så kan vi ta det videre der, og du, så han liksom, han lever ut da, og så sitter vi sammen og sparrer på det, til hele det temaet er på en måte tømt for mulige veier å gå da. Ja. Og så finner vi ofte ut noe som er morsomt og interessant. Men har du noen ganger sånn her at du er, at hvis du for eksempel prøver en vits om det å være lege da, er det sånn noen ganger at du må, altså noen sier det, den er med å dumme ned? Eller har du kanskje skjønt hvordan du må dumme den ned? Nei, ja, altså sånn, jeg har hørt at dette høres pretensiøst ut. Ja. Men så har jeg hatt noen vitser som er sånn, så konstruerte at ingen skjønner noen ting på en måte. Jeg hadde en vits en gang som, jeg vet ikke om jeg husker den da. Jeg går på og sier sånn der, ja, jeg vet hva dere tenker. Dere tenker, du vet faen ikke hva vi tenker. Som betyr at de som ikke trodde at jeg visste hva dere tenkte, tenkte jo ikke at jeg ikke visste hva dere tenkte. Altså det blir masse dobbeltnegasjoner, ja, ja, ja. Så man sitter her og gjør en fullstendig sånn der lynmatte i huet. Mm. Altså, nå tenker dere, hva faen er det du prater om? Ja. Og nå er dere enige med meg. Altså, sånn, ja, det var noen sånne greier, men det var umulig å følge. Jeg klarte ikke å skjønne selv engang. Nei, det er så gøy hvis det er noen som blir overrasket. Sånn, jeg vet han ikke hva vi tenker. Han er sånn, yes, her, kødder du. Jeg tror det var det han mener. Er syk, eller? Nei, jeg har ikke fått, fått noen tilbakemeldinger på det, egentlig. Men Nei. Det er jo litt sånn at man bruker folkelig språk, da, men det er jo altså sånn, og ikke latinsk begrep liksom, men det er jo på en måte vanlig for leger at man bør tilgjengeliggjøre det du sier. Jo, jeg har jo sett det, ja. Ja. Men det er jo gøy å høre, for at det er jo, jeg blir alltid, jeg vet ikke hvorfor, men jeg blir alltid liksom glad når, om det er musiker eller komiker eller hva det er, at de som har lyst til å skrive ting selv. Ja. For det er jo mange som bare sier sånn, nå har jeg lyst til å sette opp et soloshow, ja. Og så er det 15 stykker som setter seg ned, ja. Og bare sånn, det her skal du si, ja. Og så gjør man bare det. Mm. Og så tenker jeg bare sånn, det virker jo liksom sånn, ja, det er jo, man blir jo rik da, men man blir, det er veldig effektivt, ja. Selvfølgelig. Altså sånn, ok, du er et kjent navn, du selger alle disse billettene, men du har ikke tid til å skrive alle vitsene liksom. Nei. Nei, altså sånn, det er jo flere komikere som spør sånn der, bare si fra hvis du har lyst til å ha meg på å skrive og sånn, så er det sånn, ja, ja, jeg har helst lyst til å gjøre det selv, men har du en helt kongidé, så gi den gjerne til meg. Altså jeg vil jo at showet skal bli best mulig, men jeg er ikke jeg har ikke lyst til å være et lappeteppe av andre bidragsstrukturer, nei. Jeg vil helst. Men synes du da, hvis du har prøveshow da, har du da for eksempel, da er det jo kunne hatt liksom komikere i salen som satt da og forslag til tags da, eller andre måter å gjøre det på? Ja, jeg har gjort det litt, men det har vært litt, altså sånn, jeg har ikke invitert komikere til å sette seg ned og sitte med notatblokka, liksom som Lars Berrum gjør jo, har gjort det litt. Ja. Og
Ja, man har gjort litt sånn på jeg har vært med på noen sånne forestillinger hvor man sitter her og kommer med notater liksom. Og det er flere komikere som gjør det. Men for min egen del så har jeg stort sett vært Anders McCauley og han Vemund Vik da, som jeg har hatt på regi, som har gjort de tingene. Jeg må prøve å huske om det er noen som har liksom sittet der og vært sånn. Sitter noen og river sjaren da? Nei, jeg har ikke invitert mange liksom til sånt. Så jeg, igjen litt fordi jeg har lyst til å stå for det selv. En ting jeg tenkte å, hvis, for å bytte litt gir, men en ting jeg tenkte å spørre om siden fra siste år her, så har du jo også tatt opp, begynt med podcasten din. Ja. Ja, hva er greia med? Ja. Altså, hva... Hva er greia med det? Ja, hva er greia med at du vet ikke hva er greia med? Nei, og, altså, jeg ble tilbudt å ta den opp igjen av... av det produksjonsselskapet Klinge, som, som var Rubicon før, der vi lagde den før. Og så hadde både han, Ole og jeg tid, så da gjorde vi det, lagde en sesong på 10 episoder. Og, men forklare bare fort hva greia er med. Det er at vi gjør veldig mye research på et tema som vi synes er interessant, og så snakker vi om det. Det er en sånn fakta-podcast. Ja, for jeg skulle si at virksomheten er jævlig mye arbeid som går ned. Kjempemasse arbeid, ja. Så, men det er en veldig kul måte å virkelig liksom lære om ting man synes er gøy da. Mm. For eksempel den kanskje favorittemaet mitt fra forrige sesong er John Allen Chow og Nordsentinelløya. Ja. Mm. Disse er små, det er en bitteliten øy i da nordindiske hav. Som er freda. Ja, som er, det er ikke lov å dra inn dit med båt. Og der bor det, man vet ikke hvor mange mennesker er som bor der, men de har da vært liksom sånn, de har vært kontaktet noen ganger opp gjennom historien, men det har gått såpass dårlig de gangene de har blitt kontaktet, at de er utrolig fint innstilt. Ja. Så de dreper alle som går i land. De har en veldig streng innvandringspolitikk. Sverigedemokraterne. Ja, de har Sverigedemokraterne bare, hæ, hva slags pingler er dere? De skyter alle som kommer inn, liksom. Ja. Og John Allen Chow er da en amerikaner som gikk i land der i 2017 og ble drept. Så, og liksom... lese om Nordsentinelløya, alle de gangene de har vært kontaktet, alle de gangene det har vært måtte, folk i landet der, og om han, John Allen Chow, da, som var en slags misjonær som var ekstremt i yoga, veldig opptatt av friluftsliv og sånne ting. Det er jo... ja, men faen, jeg synes nesten du fortjener å dø, ass. Nå skal jeg ut på den øya som er fredag, skal jeg spre Guds gode budskap. Jeg er den som ikke kommer til å bli drept, selv om alle før meg har blitt drept. Da er det faen meg. Da ber du om det. Ja. Ja, da, så sånne ting er jo gøy å sitte og prate om. Det er veldig nerding, da. Mm. Men apropos ulve som er litt bakstående, den øya der også må... det må være noe greier der, ja. Ja, det må være tilbakestående der også. Ja, jeg tror det, altså. Der, har sett, det er samme som der, har du sett den der, hva faen heter det programmet? Det er en sånn familie som bare ligger med hverandre i alle generasjoner, en sånn amerikansk... Wild and Wonderful Whites of West Virginia, er det den? Det, ja, de bare bjeffer til hverandre. Åja, nei, den har jeg ikke sett, jeg har hørt om den, ja. Det er helt på Bertil, ja. Ja, det er helt, helt sjukt. Det er sånn at de har en sønn da, som er 7. generasjons innavel, ja. Som bare, han kommuniserer med å bjeffer, liksom. Ok, ja, nei, den har jeg ikke sett på. Men jeg har sett det, det er en dokumentar som heter The Wild and Wonderful Whites of West Virginia, som Johnny Knoxville lagde den. Oh ja, han gamle Jackass-duden. Som da handler om en sånn redneck-gjeng som er clean, hakkans kokos, liksom. Ja. Det er innavl og lav utdanning og amfetamin. Nei, ingen utdanning. Nei, ingen utdanning. Men det er morsomt. Men ja... Jo, Nordsentinelløya. Ja. Nei, altså det er nerding, den podcasten. Det er veldig mye nerding. Vi hadde
Ja, de to siste episodene vi har tatt opp er... Hva var det om? Værst er at jeg glemmer... Altså, ikke bare detaljene rundt det vi har... Så den researchen, den går rett ut igjen. Ja, ja. Jeg glemmer til og med... Tema. Men jeg var jo på et par fester hvor jeg var avokadoekspert i to uker etterpå. Ja. Etter jeg hadde hørt på en episode der. Den avokadoepisoden var ganske bra, synes jeg. Ja, det koste jeg meg med. Ja. For da, det, var, det er veldig gøy, for da kan du liksom gå og høre på, og så er du plutselig, føler man seg som en ekspert. Ja, ja. Hvis noen tar opp avokado, så nei, det stemmer ikke, det er faktisk sånn. Ja. Ja, så... Ja, for sånne ting er jo gøy at liksom, en ting som avokado er et veldig stort tema og masse kontrovers rundt og et del av en narkokrig og liksom for sånn. Ja. Mm. Jeg har sånn, jeg har prøvd å slutte med det, men jeg har sånn tendens hvis jeg liksom er sånn der har at hvis jeg for eksempel avokado da, som jeg hørte på podcasten med deg, ja. At da vil jeg veldig gjerne snakke om avokado. Fordi, ja, ja, ja. Ja, fordi jeg kan, nå kan jeg så mye om avokado. Så hvis jeg sitter på en fest der, så bare, ja, apropos, du møtte en dame, men avokado, har du tenkt, har du noe som har tenkt på avokado? Bare for å styre samtalen inn. Det er som når, i Friends, når Joey kjøper leksikon, bare en bokstav i leksikonet. Ja. Ja. For å få alt inn på K. Ja. Jeg har en kompis også, som er sånn her, han er jo, han er sånn, var leder i Unge Høyre Bergen og sånn, har vært sånn der opptatt av ja, politikk og altså sånn geopolitikk og sånn. Mm. Så han er liksom vant til at når han diskuterer ting da, så har han alltid mest kunnskap. Ja. Og så han er verdens mest beherskteknikk da, for eksempel. Ja. Så var det bursdagen til samboeren min da, hun har en venninne da, som... ja, jeg tror det var sånn der, det var 5000 som søkte på en jobb i EU da, i Roma. Mm. Så fikk hun den jobben, hun er der da på en måte. Okay. Ja, hun er, ja, hun er og jobber nå i ambassaden i Nepal og på ambassaden i Nepal og sånn. Mm. Helt ja, super smart og flink liksom. Ja. Og det er jo det var et av de vakreste øyeblikkene jeg har sett, for da er jo han liksom vant da, til ja. At han liksom har mest kunnskap og kan kjøre over diskusjon. Ja. Han visste jo ikke hvem hun var. Nei. Så begynte han, kjørte han de vanlige klassiske hersketeknikkene da. Mens hun, det funket jo ikke på henne selvfølgelig, for hun kunne jo mer enn han. Ja. Så hun kjørte over han så jævlig en diskusjon. Og jeg tror alle vi gutta bare satt og bare klappet i hjulet, bare sånn. Endelig. Yes, endelig. Og da gjorde han det styggeste jeg har sett noe gjør det, for da ble han sånn som han reiser opp, og så setter han seg siden av en annen venninne, og så spør han det spørsmålet. Du, hva synes du om svenske skatteinsentiver? What? For da ville han inn på tema hvor han måtte komme seg opp på hesten igjen. Komme seg på hjemmebane igjen. Ja. Fy faen. Ja. Det skal jeg begynne å si hver gang jeg driter meg på et eller annet. Men bare snu meg til en eller annen random person. Hva synes du om svenske skatteinsentiver? Ja. Alle er på bortebane der, så da kan jeg bare finne på noe. Ja, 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 det er støkt altså. Ja. Men ja, det er fare for å bli veldig sånn besserwisser av å drive og holde på sånn. Og, men heldigvis da, så for mitt sosiale liv, så glemmer jeg veldig mye av det researchen jeg gjør. Ja. Så noe husker jeg. John Allen Chow sitter. Sitter, ja. Men det er rart, for jeg husker jeg hadde jo, når jeg drev og, før jeg skulle inn på bussen, der jeg tok opp fag, det var sånn at jeg tok geofag, ja. Og sånn bergarter og vindsystemer og sånn. Oi. Og jeg husker liksom at på eksamen så satt jo det som en kule å kunne liksom forklare ja. Forskjellen på ulike bergarter, hvordan det ble til, hvorfor værsystemet er som det er, og regn og alt, ikke sant? Ja. Nå husker jeg absolutt... Nå vet jeg ikke hvorfor det regner engang. Jeg vet ikke hvorfor det regner engang, nei. Jeg vet ingenting. Kan ikke si en bergart. Altså, kvarts. Hæ? Kvarts. Ja, kvarts. Gneis er vel et eller annet, men det er bare det er helt borte. Granit. Granit, ja, det er riktig. Ja. Det ringer inn og bjeller her. Men jeg kunne liksom, jeg husker... Rombeporfyr. Metamorf Bergart. Metamorf Bergart, ja. Og metamorf og... Det var metamorf og meta... Det er to meta. Metamorf og... Ja, er det det, ja? Ja. Tror jeg. Metopryf? Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg husker ikke. Men på eksamen som kom, jeg var som å forklare... hva er det for noe? Altså, værsystemet i India eller et eller annet. Ja.
Monsunen. Ja, monsunen, ja. Mm. Og det var liksom, det var på strak arm, klink sekser. Ja. Nå er det jo, nå vet jeg ikke, det er det som sier deg bare at hvorfor det regner i Bergen, har ikke snøring, liksom. Nei. Nei. Det er jo, etter hvert som man blir eldre, så blir det jo at man liksom blir mer og mer spesifikk på kunnskap. Ja. Jeg husker på slutten av medisinstudiet, så hadde vi en eller annen forelesning hvor, og da er det jo rett før avgangseksamen, så man sitter jo og leser hele tiden, ikke sant? Parallelt med at du har forelesninger og alt med sånt, så du pumper hodet fullt av informasjon i et jævla skval, gjør eksamensoppgaver, alle eksamensoppgavene går jo på hele, liksom alt det du har lært over 6 år, ikke sant? Veldig mye kliniske eksempler, alt mulig, alle sykdommer, alle faggrener. Mm. Og så var det en foreleser som i stedet for å liksom bare ha den forelesningen han skulle ha, jeg tror det var om hudsykdommer eller noe sånt, så begynte han bare sånn, så han bare utover hele engelsen, han sa han, ja, dere skal ha eksamen om 2 uker. Ja, vi får se hva dere kan da. Nå er dere jo på høyden av deres kunnskapsnivå for hele livet. Og jeg bare, what? Vi er jo ikke ferdige engang. Nei. Men så slo det meg, det er jo nå vi har all bredden. Ja. Det er nå vi er mest spesifikke på alle temaene, liksom. Mm. For etter hvert som vi begynner å jobbe, så kommer ting til å liksom, det er som å kunne liksom 9 språk, og så begynner du å jobbe, og så jobber du bare på det ene språket, for at du jobber jo i en spesialitet, ikke sant? Nyre, reumatisme, endokrinologi, allmennmedisin, ortopedi, nevrologi, alt det der, liksom. Ja. Hvis du begynner å jobbe, så blir du jævlig god på det ene feltet, mens alt det andre blir jo bare blekner, ikke sant? Mm. Som en sånn der gammelt bilde på, som ble solbleka på veggen, liksom. Ja. Og det synes jeg var så trist, å innse at jeg føler meg dum nå. Ja, okay. Og jeg vet at jeg kommer til å bli dummere, liksom. Ja. Og jeg merker jo det nå, som man jobber, og det er så mye sånn der kunnskap som er sånn, det her har jeg visst en gang. Ja. Typ dine værsystemer og bergarter på en måte da. Mm. Og så tenker jeg, det er ikke så jævlig farlig heller. Det er jo ikke så jævlig viktig at du skal vite dritmye om rombeporfyr. Nei. Det er gøy. Det er litt, jeg synes det er litt kult å kunne da. Det er litt kult å kunne. Ja. Men det er jo på en måte, for eksempel da, så er jeg veldig, jeg er veldig glad i russisk historie. Ja, det er det, ja. Ja, Ja, det var da jeg var på tur. Jeg mener, jeg har sett deg med en av Stalin-bok. Ja da, jeg leser liksom biografier om disse folka, og hørt podcaster og holder på, liksom. Mm. Så jeg koser meg veldig mye med å prøve å forstå den russiske revolusjonen, for eksempel. Den er veldig kompleks, og det er veldig mange forskjellige karakterer inne i bildet, og det er masse, på en måte, tilgrensende historiske hendelser som er jævlig interessante. Man lærer vel mye om en sånn kompleks periode i verdenshistorien. Mm. Men jeg får jo aldri brukt en dritt. Nei. Annet enn hvis man er på en quiz og du får et spørsmål som er jævlig spesifikt, liksom, ja, så kan du slå i bordet med det. Men det er heller ikke, altså sånn, for det er ingen som noensinne har lyst til å høre jeg parafrasere russisk revolusjonshistorie liksom, som jeg har hørt et annet sted, liksom. Ja, ja. Hvis du er interessert i det, så går du til de beste kildene, ikke til meg. Nei, ikke sant, nei. Det er ingen som noensinne har spurt meg, fortell litt om Grigori Rasputin. Nei, det får du ikke å quizte. Eller Tsar Nikolai Nan, eller Vladimir Lenin. Liksom. Altså, gøy å sitte på quiz der, så var det spørsmål om hvor Nidelva ligger, så aner ikke, men jeg kan fortelle deg ganske mye om 6. Tsaren, da. Ja. Og så er det, men ja, for da må du må oppsøke et ganske spesielt miljø, ja, for å kunne sitte og diskutere. Da må du ned på Blindern, da. Ja, og det som er rart med folk som er historieinteressert, alle har egentlig bare lyst til å belære. Ja. Så det er bare masse folk som sitter sånn, ja, og... Ja, det er litt som å styre samtalen, ja, på avokado. Ja. Ja. Det, det er som elevrådsledermøte, tror jeg. Ja. Hvor du skal liksom diskutere reglene for hvordan man skal viske ut på tavla etter timen. Ja. Alle kan det samme, mm, og alle synes det er like viktig å fortelle det, at det er de som forteller det. Ja. Men har du fått noen bits ut av det? Har du noe... Om russisk revolusjon? Ja. Nei, fy faen, men jeg kom på en idé her om dagen. Altså etter dette neste showet som jeg skal lage,
som jeg jobber nå, for å liksom bryte ut av Dr. Bergland formen. Sar Bergland. Nei, altså bare ha et show om den russiske revolusjonen. Altså alle de forskjellige aktørene som med, og hvordan det skjedde, og så det blir det på en måte en slags sånn, jeg vet da faen hva slags show det skulle være, ass. Da skal jeg fortelle deg en ting, og det er at... Du hadde ikke giddet å sette det? Jo, jeg hadde sett det, ja. Men det er ikke historieeksperter fra russiske historieeksperter i alle steder i Norge. Nei. Nei, det er ikke. Nei, det er... det... Blir ikke Olavshallen tre ganger da? Nei, det er mulig. Men det kan være at det liksom... Det... Vet du hva som er, det er jævlig mye av rundt omkring i Norge? Nei. Menn på rundt 50. Ja, det er forståelig sant. Og de digger alt av ting som har med krigere å gjøre. Ja. Så det er ikke sikkert det er så dumt sånn markedsføringsstrategi tiltak det der, altså. Nei. Du, men da merker du at det går jo, det må gå bra i karrieren til noen, hvor de sitter sånn, kanskje neste show bare skal være russisk revolusjon. Kommer folk uansett. Det er en ballsy move, alle bare. Hva skjedde med Jonas Bergland? Du, han... Du kan si det sånn, det gikk som med Sar-familien. Ja, ja. Han var underholdt på en pub i Stokmarknes. Vi kaller han den siste Romanov. Ja. Hvis han tar den i presjonen. Ja, jeg tar den ikke. Nei. Men, Romanov var liksom... Tsar-familien da, som ble drept av bolsjevikene etter revolusjonen. Men jeg har jo liksom tenkt sånn her at det er, at sånn, hvis man utvider horisonten, liksom, som noe man ikke lærte om på skolen, som jeg har sett jævlig mye dokumentarer om i det siste for eksempel, er sånn han, kong Leopold den andre. Ja. Og sånn, så, for det lærer man ikke om noe på skolen. Nei, altså, afrikansk historie er det nesten ingen som kan. Nei, altså det er bare sånn, åja, han bare drepte alt som kunne krype og gå i Kongo, han er bare... Det er sånn her, han kutta armen på unge menn for moro, liksom, hvis det ikke... Ja, eller det var et kvitteringssystem. Ja, var det var det. Fordi at de, for å få... altså sånn, de skulle jo kreve inn gummi. Kongo var jo da Kong Leopold og hans private eiendom. Ja. Og så lagde han et selskap som påstod at de drev med utvikling. Men det var egentlig bare kreving gummi, og så skatta de alle lokale innbyggerne med gummi. Og hvis de ikke leverte nok, så hogde de av de hendene. Ja. Så må de være nesten. Og hendene var jo da kvittering for liksom, at de hadde skutt noen. Eller liksom sånn, vi trenger ammunisjon. Se her har du en hånd som bevis på at vi har gjort ditt og datt. Liksom. Ja. Men for å få ammunisjon så kunne de bare kutta masse hender, så fikk de ammunisjon. Så det var mange som kutta hender på folk for å bare få mer kule, liksom. Ja. Til å drive med det de skulle. For det var liksom, det er parallelt med Henry Ford, er det ikke det? Det begynte å, også? Var det ja, det var Dunlop som fant opp gummislangen. Ja. Så da ble det kjempebehov for gummi. Kongo er jo sånn, også sånn, en soft spot jeg har for sånne der trivia-greier. Ja. Les masse om Kongo. Ja. Så de har vært, altså de har hatt så jævlig uflaks, ja, for det er vel det. Med hva slags naturressurser de har, og akkurat hva verden har trengt på de verst tenkelige tidspunktene. For det er vel egentlig det mest naturressursrike landet i verden, ja. Eller det? Ja. Det er helt sykt. Altså de har, først var det jo menneskelige slaver, og så var det gummi, og så kom etter hvert, det var jo sånn, gummi var jo slutten av 1800-tallet, og så kom Første verdenskrig, kobber til alle ammunisjonene, liksom. De har jævlig mye kobber. Og så etter hvert så var det jo Andre verdenskrig, og atomvåpen kom. Uran, tror du ikke de har uran, eller? Så begge atombombene i Hiroshima og Nagasaki er jo med uran fra Kongo. Hilsen Kongo. Ja, ja. Og nå nyere liksom, teknologi og sånn, kobolt og koltan og sånn til små batterier. Ja, og Tesla og... Ja. Ja. Kongo. Ja. Og det er slavedrift hele veien, liksom. Mm.
Jeg har sett noen videoer, det noen helt sinnssyke videoer for de kolbottgruvene, når de driver og graver etter kolbott. Kobolt, ja. Ja, kobolt, ja. Mm. Hvor liksom ting kollapser, og du står og prøver å redde folk, og det kommer sånn... Nei, grusomt. Det kommer liksom en etter den andre ut av sånne, eller sånn sandtak... Det er jo bare masse barn som driver og jobber der. Så når folk spør meg, hvorfor bytter du ikke ut telefonen din? Den er jo gammel, så jeg, har du sett det gruven i Kongo, eller? Ja. Jeg har jo allerede en sånn telefon, altså jeg er ikke så skinnhellig. Nei. Men jeg synes jo det er en utting å drive og bytte ting som funker. Ja. På grunn av det. Ja, men det er bare sånn, det er jo sånn fascinerende at det blir bare ikke gjort noe med. Alle vet jo, men det er bare, sånn, bare, det er bare sånn der. Ja, ja, ja. Nei, altså sånn, ja, det er helt sykt faktisk. Jo, men er du ikke enig at liksom sånn, når alle vet, for eksempel, ta Tesla for eksempel, eller Apple da, som er avhengig av det, og de er da altså sånn avhengig av det til batteriene sine, og det bare alle vet at det er slavedrift for å få det til, det er bare sånn akseptert at ja, men så må det nesten være da. Ja, altså alle bare sånn, ja, men alle gjør det jo. Så om jeg velger det bort, har jo ingenting å si. Nei. Og det er med den innstillingen det kan opprettholdes. Og så har de vel rævkjørt seg selv litt om, for eksempel at de har vel solgt, det er kanskje ikke Kongo, men jeg vet jo, en del afrikanske land har solgt ulike landområder til Kina, for eksempel, som driver... Ja, de bytter ut ressurser med at de bygger infrastruktur. Ja. Og så får jo da... kinesiske entreprenører eller kinesiske eller staten egentlig da veldig nytte av den gruvedriften som de gjør mulig ved den infrastrukturen som de lager. Kina, ja, de kjører inn helt sinnssykt mye folk for å bygge ut ting og hente ut ressursene. Og er det noen som er glad i menneskerettigheter, så er det Kina. De digger det. De digger det, ja. Det er øverst på agendaen, det. Ja. Men det er bare fordi at det man skulle liksom tro, jeg husker, det var lenge siden så, men jeg så liksom en sånn der, også en greie om at på en måte, for man skulle tro da, at hvis man fikk på en måte et, kall det et ordentlig system, da, for det har jo vært mye korrupte, for eksempel i Kongo har det vært mye korrupte ledere, at hvis man hadde klart å bygge en slags form for administrasjon da, på beina, at man skulle tro at det burde vært et av verdens rikeste land. Ja, dette her er jo noe folk som driver med statsvitenskap kan noe om, men folk som har, eller folk, land som har vanvittige ressurser, har veldig, det er veldig vanlig at de bare blir utnyttet av andre mektere land. Da. Så Norge som har olje burde jo, altså sånn historisk sett egentlig, bare bli plyndret av noen i nærheten som har større militære eller noe sånt. Noe. Ja. Så... Nei, vi har hatt jævlig flaks. Veldig mange andre land har sinnssykt uflaks. Jeg liker at jeg prøver å dra deg ut på glattisen på sånne her tema. Så bare, nå stopper vi, nå kan jeg ikke mer. Ja, ja, men herregud, sitte og se. Det må være jævlig dårlig underholdning at man sitter og... Det, da kan du dra... Da hører du på Flatsett, da. Ja. Ja. Du hører på sånn vild synsing om et tema. Nei, Kasper, hvor lenge har du holdt på? 10 minutter. Jeg skal slippe deg snart, men jeg skal spørre deg om en ting, for jeg har jo mobba deg litt. For første gang du var her, da var vi ikke venner, men nå har vi på en måte blitt venner til den innspillingen her, føler jeg. Ja. Ikke for å snakke på dine veiene, kan du ha en annen følelse. Men jeg har mobba deg for at en av mine favorittoverskrifter i en avis noen gang, det var jo bildet av deg, hvor det stod «Jeg vet for mye». Ja. Så, altså, hvis han ikke klikket seg inn på saken, så du ut som verdens største rassøl. Ja. Men når man klikket seg inn på saken, så var det da om kokain, altså hvordan kokain blir skapt, eller hvordan det blir til da. Ja, altså jeg vet for mye om kokain og hvordan det virker på kroppen til å tørre å prøve det. Ja. Det er jo det som er hele setningen. Mm. Men de tok ikke hele setningen. Nei, Nei. Og de gir deg heller ikke muligheten til å velge hva slags type setning eller overskrift de skal lage. Nei. Heller ikke bildet, Nei. For den saks skyld. Nei. Så jeg var misfornøyd med både bildet og overskrift, ja. Okay. Så var det ganske ubehagelig. Jeg er kjekkere enn det, og smartere enn det. Ja. Mener det. For jeg ville at det skulle være et bedre bilde, og jeg vet alt. Ja, ja, ja. Nei, jeg, ja, det var ganske komisk, faktisk, ja. Den der «jeg vet for mye». Og så,
Ja, lå det spørsmål der, forresten? Eller var det bare en kommentar på at det var gøy, synes du? Jo, altså spørsmålet jeg skulle spørre om var... Hva skjedde der? Nei, ja, jeg tror jeg vet hva som skjedde der. Ja. Men det jeg skulle spørre om da, apropos det, var liksom sånn... hva er det som gjør for eksempel at det er noe du har lyst til å uttale dem da? Altså jeg skal se på at du får jo... Hvis det skjer noe... altså hvis det er noe helserelatert eller noe sånn... ting som fungerer på kroppen da, skal jeg se for meg at du får en del forespørsler om det, og så er det ikke... Og så er det kokain som plutselig dukker opp. Ja, eller jeg vet jo at jeg har jo snakket med deg, jeg tror du har fortalt meg at det er jo ting du ikke vil uttale om, som du ikke føler du kan nok om, eller hvorfor skal jeg uttale meg om det? Mm. Men det var jo da kokain-debatten var veldig vinen. Ja, altså, normalt sett så gidder jeg for eksempel ikke å uttale meg for eksempel om vaksinen da. Nei. For det første, for at det er mange flere som kan mye mer om det enn meg, og da er det ikke en vits at jeg sitter her og kommer med en unøyaktig fremstilling av et komplisert tema. Men akkurat rundt den der, da det sto på rundt Sophie Elise og den posen som hun ble avbildet med, som alle bare spekulerer i kunne være kokain, så ble det jo veldig mye snakk om kokain, og rundt samme tid så kom det jo da en rapport om at bruken av kokain blant unge hadde økt med ganske mye, sammenlignet med andre typer stoffer da, som ikke har økt. Og så ble jeg spurt av Aftenposten om jeg kunne tenke meg å skrive noe om kokain, hvordan det virker på kroppen. For det kunne jeg litt om fra før, for jeg har nettopp den der «Hva er greia med podcasten?» hadde jeg jo en episode om kokain for lenge siden. Mm. Nettopp fordi jeg var interessert i temaet, som var hvordan lages det, hvordan transporteres det, hva består det av, hvordan virker det på kroppen, hva er historien til stoffet, veldig interessant historie. Altså hvem som utvinner det første gang, hvordan det har blitt brukt opp igjennom, hvordan virker det på kroppen, og hvorfor er det vanndannende, hvor skadelig er det, sånne ting. Og ettersom jeg hadde gjort den podcasten tidligere, så hadde jeg gjort all researchen fra før, så var det lett for meg å skrive den artikkelen i Aftenposten. Og så skrev jeg en artikkel, sendte den til Aftenposten, og var sånn, ok, dette er det jeg har liksom, kan dette brukes til noe? Og så sa de sånn, perfekt. Og så var den ganske sånn enkelt bygd opp den artikkelen, til at den, og uten noe moralsk pekefinger, det var ikke noe sånn, ikke gjør dette, det var veldig bare sånn åpent, dette er greia med kokain på en måte. Ja. Så den ble jo delt helt utrolig mye, og etter det så har jeg fått sykt mye forespørsler om å uttale meg om kokain. Og jeg har jo ikke noe mer peiling i det, jeg bare skriver den artikkelen, ikke sant? Så, og så blir han der kokainfyren. Ja, det blir kokainfyren, jeg ble invitert på debatten. Så stod jeg med Fredrik Solvang, og i motsetning til Gunnhild Nyborg, så takket jeg nei. Vet du hvem som var der? Nei. Hvit Avanda. Ja, for det var det jeg skulle si, at det er det mest sinnssyke, jeg trodde at LSD, når jeg så den debatten her, det var sånn, nå skal de være, nå er det de som skal stå for kokain-debatten da. Så, og deres argument er, det er lange køer til do på utestedet. Ja, sånn. Altså sånn, jeg så ikke akkurat denne episoden, jeg bare hørte at de var der, jeg bare, og... Jeg skjønte ikke. Det er da man angrer på at man ikke sa ja. Ja, faktisk. Men nei, og så ble jeg spurt om alt rundt det der. Og så ble jeg jo da komme på ungdomsskoler, snakke om kokain, altså sånn, det er så jævlig mye greier. Og så ringte VG og sa at de skulle lage en større greie om kokain. Og så var det bare jo så spørte de bare egentlig litt sånn som du spør nå da hva var utgangspunktet for at du skrev den artikkelen og hvorfor er du så opptatt av kokain, så jeg bare sånn, jeg er ikke opptatt av kokain, jeg driter i det. Ja, ja. Men hvorfor vil du at folk ikke skal ta det? Jeg driter om folk tar det. Ja. Det er ikke min agenda, jeg bare vil, dette er informasjonen om kokain, vær så god. Ja. Fordi noen spørte meg om hva er den researchen du har gjort liksom, fra tidligere. Og så viste jeg at den artikkelen i VG var bare meg. Det var ikke masse folk og statistikk om kokain og alt mulig sånt, så det ble jo bare en greie om at jeg snakket om
at jeg ikke prøvde kokain, fordi at du vet så jævlig. Jeg vet så alt for mye. Nei, så det var det er egentlig bare en slags lærepenge for å ikke snakke med journalister. Ja. Men du fikk jo nesten alt det jeg så. Det ble jo delt til helvete sosiale medier. Du fikk jo legendestatus der en liten periode. Det var jo bare post, altså, i hvert fall det jeg så. Jo, er du gæren? Altså, akkurat den der Aftenposten-artikkelen var jo liksom nettopp fordi den ikke felt noen dom over de som tar det. Det var bare informasjon. Ja. Sånn sett så var det greit. Og jeg har fått litt mye sånn PS fra kompiser som litt som party dudes. Hver gang jeg møter de sånn, ok, nå kommer han, legg vekk sakene, det så mye. Kommer Mr. Party Blooper. Ja, ok, da var moro over, kommer Jonas. Men, ja, nei, altså, jeg mener jo at man skal vite noe om hva man driver med hvis det man gjør er potensielt helseskadelig, da. Ja. Så er det jo et på en måte sånn prisverdig prosjekt sånn sett. Ja, for det er jo jeg følte på en måte den vinklingen du tok på det, så var det på en måte jeg vet ikke om det var preventivt, ja, riktig å si, men det var på en måte, i hvert fall her er jeg sier ikke at du har rasshølelse, du har cola, men her er informasjonen og hva det kan føre til, da. Ja. Så det kan hende at gjorde at de to uker etterpå at noen tenkte seg litt om før de tok det, før de glemte det og fortsatte på å hurre meg rundt livet. Ja. Mm. Ja, dette er det du bør vite før du tar cola, på en måte. Da er det i hvert fall, da vet du det, på en måte, da. Mm. Men sånn, er du god på for eksempel hva sånn alkohol gjør med kroppen da? Ja. For du er jo du er ikke fremmed for å ta deg en øl. Hva mener du? Har du sett meg drikke? ja, og det er jo på en måte, det er jo ganske, det vet jo de fleste også, ikke sant? At leveren kan ta skade av det, og at det er mye avhengighet rundt alkohol som er litt sånn hva skal jeg si, skjult og skamfullt. Men ja, det er ikke like skadelig, det er ikke like vanedannende da som kokain, ja. Nei, jeg er veldig glad for at fordi jeg er også heller ikke fremmed for å ta meg en øl, men jeg er jævlig glad for at jeg ikke har det genet at når jeg våkner på søndag etter hvert med deg på nasj i Bodø klokka 6, så det tenker du hadde gått med en øl til, ass. Ja. Nei, det er bra det der å ikke ha den. Jeg er veldig glad jeg ikke har rusproblemer. Ja. Og det skal man, hvis man ikke har det, skal man innimellom minne seg på hvor bra det er å ikke ha rusproblemer. Ja, ja. Jeg så det også, jeg hørte på den der åpen journal med Flatland og de av dine to legekollegaer. Ja. Hvor de snakket om alkohol, og ja. Han, jeg husker ikke hva han heter, han typen til Flatland, men nei, det er ikke Harald. Harald eller noe, ja. Og da var det snakk om alkohol. Og da var det egentlig en ting, jeg vet ikke om det gjorde meg glad, men da var det i hvert fall at han mente at det var bedre å drikke og trene enn å ikke drikke og ikke trene. Ja, ja. Det stemmer. Ja, ikke sant? Ja. Det er jo, så det er grønt lys. Ja, det er grønt lys, ja. Så det er bare å drikke, men bare trene litt også. Ja. Men du kaller å gå fra trikken opp hit til Njø som trening, ikke sant? Det er 4x4 for meg. Ja, det er det. Nei, nå har jeg blitt medlem av Fresh Fitness Mangler igjen. Ja. Ja. Jeg er jo, etter at jeg trente med deg når vi var på tur i Tromsø, skjønte jeg at det var jo en, det var ikke spesielt hard trening, altså det var ikke spesielt, vi gjorde ikke spesielt mye, altså Nei. Det var jo en fin treningsøkt, det var ikke det, men det var ikke noe sånn, nå skal vi gå i kjelleren. Nei, men det her var jo bare en enkel styrkeøkt, da, ja. Som er veldig hjemmebane for deg som tidligere hockeyspiller. Ja. Men da skjønte jeg, da var jeg jo kroppen, det kjøres ut som jeg kjørte med en lastebil etterpå. Ja. Da tenkte jeg bare sånn, ok, nå må vi begynne å... Ja. Og ja, for du ble jo ganske størl etterpå, ja. Ja, størl, ja. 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 Ja, det var jo problemet med å gå opp trapp. Ja. Ja. Stemmer det, for den var jo ganske streit, den treningsøkta. Ja. Ja, det var det jeg mener. Det var ikke noe sånn helvetesuke opplegg. Nei. Og du bare, ok, da skal vi opp den trappa der. Jeg tror kanskje er det en heis her. Ja, det var litt sånn faktisk.
Ja, nei, da er jo, da bør jo ringe en bjelle da. Ja. Mm. Jeg er jo veldig opptatt av, altså sånn, folkehelse er jo bra å liksom informere om hvor viktig det er å spise sunt og være i aktivitet og alt mulig sånt noe, men komikermiljøet er jo især ræva på å måtte balansere både kosthold, alkohol og drikkevaner, andre rusmidler og fysisk aktivitet liksom. Det er jo ganske mange folk som du vet sånn, ja, med et normalt liv så hadde du ikke vært overvektig. Ja. Altså de drekker seg feite. Mm. Og det er jo veldig usunt da. Mm. Ja. Men hvordan ser, liksom, hvordan ser din trenings- og kostholdshverdag ut da? Jeg trener jo hver dag. Ja. Og det er både fordi jeg, altså sånn, jeg liker det, og det gir meg en mye bedre mental helse enn hvis jeg ikke hadde gjort det, liksom. Mm. Så jeg synes liksom selve aktiviteten er morsom, og det er jo veldig mye lavere terskel å gjøre det når man ikke føler som man blir påkjørt av en trailer, da. Ja. Etter en økt, liksom. Så det er jo sånn velvære greier, og litt jåleri selvfølgelig, altså forfengelighet. Men kostholdsmessig er jo ikke så... Men løper du, trener styrke eller alt? Eller blir... Alt, ja. Ja. Løping, rulleski, styrketrening, klatring. Det jeg ikke gjør er sykkel. Nei. For det er sånn daffetrening. Ja. Bare, det eneste du blir god til er å sykle. Ja, ok. Ja. Det er ingenting, det er ingen som bieffekter av det. Ikke kondis, ikke styrke, ingenting. Du blir god til å sykle. Ja, det er Tour de France, gutta. Har du god kondis? Ja, ikke sånn veldig til å løpe. Altså, Tour de France, ja. De er jo helt sykt godt trent, da. Så, men det er stort sett sykkelkondis, liksom. Men det er sikkert ok til å løpe, ja. Ja. Men det, ja. Så... men kosthold og sånn er jeg ikke så voldsomt nøye på. Men jeg er nøye på at jeg ikke drikker veldig mange dager på rad i uka og sånn. Men det også handler igjen om sånn overskudd både til å gjøre ting og til å få et mentalt overskudd da. Men er det sånn du kan sitte på, kan du ofte ta to øl og så dra hjem? Ja, jeg har gjort det noen ganger, men det gir meg jo veldig lite da. Ja. Så da er det bedre å ikke drikke noen ting, og så ha en dag i uka hvor du får det til å telle. Ja. Klinke litt til. Ja, bedre det. Ja. Ja. For da er det at jeg er ikke sånn, jeg er ikke sånn som jeg sitter aldri hjemme og drikker vin, for eksempel. Jeg drikker aldri hjemme. Nei. Det er ikke sånn at jeg tar meg en viss. Det er derfor du er ute hele tiden. Ja, jo, det er sånn at når jeg drikker, så, men da blir det jo for mye da også, på en måte. Ja, ja. Og da, ja, det er jo det er evig greia der at man liksom, i hvert fall så jeg da som har to små barn, hvis jeg er da på en stand-up-tur da, på en helg da, og så skal du liksom dra og sove på hotell, og da får du fulle netter med søvn, og så er det sånn, ja, da kommer du med overskudd, så man, nei da, da kommer du hjem mer nedbrutt enn der man dro. Ja, ja du blir mye verre, så det, altså sånn som for eksempel når vi var i Bodø da, sist gang, så var det jo nachspiel til klokka 6 eller når det var liksom. Ja, så var på hotellet klokka 6. Eller, fikk jo servert drinker hele tiden. For en legende av fyr, han hadde jo drinkglass og 50 liter sprit, og sto bare på kjøkkenet og blandet de ene drinkene til han. Det var helt topp det. Ja. Vi kunne bare sitte som om det var forlengelse av utelivet, og prate bare med hverandre. Ja. Og fikk servert drinker hele tiden. Og det ble ikke kjent med noen igjen. Nei, null. Men nei, altså sånn, hvis jeg skal gi et helt konkret tips da, som jeg mener er mulig å etterleve, og tror har en viss helseeffekt, si nei til shots. Ja. Altså shots er jo amatørenes aften, og tenker liksom, dette er en god idé, er jo faen meg het. Det er ingen som noensinne har drukket shots, og det har reddet kvelden. Nei, på ingen måte. Det var, jeg gikk jo på den smellen nå i helgen, fordi vi hadde et, før bodde så hadde vi et show på Halsa. Ja. Og da kommer det en annen syk jævel inn da, med noe sprit, og han sier det er fernet. Ja. Og det var jo ikke fernet, det var jo hjembrent fra hans lommelerke. Ja. Og det er noe, da var det sånn jeg begynte å brekke, holdt på å spy mens jeg satt ved bordet. Ja.
Nei, det høres helt forferdelig ut. Ja. Men Fernet også, det ikke noe lurt. Nei, men det gøy da. Det så gøy? Nei, men det jo... Det mer røy! Røy! Det jo ikke så jævlig. Ja, det kanskje en sånn guttegjengen på 18 på Solig plass der, men ja. Nei, jeg vet ikke. Kanskje jeg jeg synes for eksempel det digg å ta en fireball. Ja. Jeg tror, altså sånn eneste sånn shots... den eneste gangen har en funksjon er hvis du er litt trøtt og du ikke orker å begynne å drikke. Yeah. Begynn med en shot. Yeah. Så kommer du i gang. Mm. Jeg husker alltid hemmeligheten for å komme i gang på Slottsfjellfestivalen, da var det sider. Ja. At man liksom også startet dagen med sider. Ja, for å starte eller, med noen varmøl er litt vanskelig. Ja, eller vodka, apelsinjuice eller et eller annet, bare for å komme i gang. Ja. Komme i gang der. Sånn er en jobb som må gjøres. Ja, det er det. Ja. Det er en jobb som må gjøres der. Men en ting jeg funker, en ting jeg føler er ikke, hvis jeg bare drikker GT, ja. Fin dagen etterpå. Ja. Er det fordi det er så mye væske bortsett fra alkohol? Nei, det kan jeg ikke svare på. Det er som vaksinedebatten igjen, bare, jeg vet ikke. Kan ikke spør noen som har peiling på det. Ja, men da har jeg dratt deg ut på Tynis, så da kan vi avslutte på det. Altså, men hvis du, ja, har du noe, nei du har ikke noe show eller noe, har du noe du vil melde, holdt jeg på å si? Noe jeg vil melde? Ja. Kom på Salt 28. februar. Det er det jeg har. Ja, ikke gjør det. Ok, men takk for at du ga deg å komme. Altid hyggelig. Altid. Og Gud være med deg og alt det greiene der. Da takker vi for oss, Kasper.